Hei, her kommer en liten video fra Hellamaskin, der vi skal ta for oss hvordan du gjør eksport av målinger på enten KOF eller som en enkel tekstfil. Vi har åpnet den jobben som vi har målt i, og vi velger funksjon Eksporter og del. Da får du opp de formatene som du kan eksportere data ut i, og dersom du ønsker å ha en KOF-fil, så velger vi Desktop her oppe og velger KOF. KOF50 er en fil som er spesielt egnet for dokumentasjon av eiendomsmålinger som krever målinger med tidsseparasjon. Normalt sett så bruker vi kun KOF. Vi går på standard, og vi skal sette opp en tekstfil slik at vi kan bruke det formatet og det oppsettet senere. Da velger vi tekstfil. Øverst så står det GPS-målinger. Og i skjema her nummer 2 så står det GPS-data. Her velger vi tilpasset, for vi skal velge selv hvordan den tekstfilen skal se ut. Separator, det vil si mellomrom eller kolonnen, setter vi til tab, så blir den enklere å lese da i en notisblokk eller en tekstbehandler. Og vi skrur overskrift på. Når vi skrur overskrift på, så kommer da en overskrift over de kolonnen som forklarer hva de verdiene som du ser betyr for noe. Så trykker vi neste, og vi kan velge hvilke verdier vi skal ha med i tekstfilen. Dersom du ser at her er enkelte ting som du vil ha med, som ikke jeg tar med i mitt oppsett, så står du selvfølgelig fritt til å velge akkurat det du selv ønsker. Jeg bruker å skru av basefunksjon og antennehøyde base, så jeg får ingen informasjon om hvilken base jeg har vært koblet til. Dersom du ønsker det, så haker du av for det. Men punktene vil jeg ha med, og jeg vil også ha koordinater på punktet med det koordinatsystemet som du har valgt. Dersom du vil ha punktet sitt koordinat i lengde og breddegrad, kartografiske koordinater, så velger du det punkt BLH. Her skrur jeg det av. Men jeg ønsker å vite antennehøyde på rover. Dersom du har en Geomax Z35 antenne med tiltsensor, så kan du også hake av for tilt, og du får se om hvor mye antenner de har tiltet i det du har målt, som også vil gi en indikator på altså hvor mye lodd var antennen når du målte den, og vil gi en indikasjon på hvor nøyaktig det koordinatet faktisk er målt inn. Vi velger å ta med kode. Vi vil ha en så dersom vi har lagt en beskrivelse til punktet, så velger vi den funksjonen der. Men informasjon om hvilke satellitter bruker ikke jeg å ta med. Den taker jeg av, men jeg ønsker å vite G-dopen, altså satellittgeometrien, og også horisontal og vertikal nøyaktighet på målingen mine. Jeg vil vite nå om jeg har hatt fix eller float løsning, altså på målingen, og jeg vil vite når jeg har målt. Og da velger jeg dato start og tid start, og så vil jeg vite hvor mange sekunder jeg har stått på punktet og målt. Vi haker av for det også. Vi trykker neste, og vi får en forhåndsvisning av den tekstfilen som vi eksporterer ut, og trykker neste en gang til. Her ser vi at vi skal lagre skjema, den er haka av, og vi kaller det for GPS-eksport. Fikk jeg ikke med mellomrom her, så det må vi ordne, skal vi se. Der, ok. Og godkjenn. Vi ser da at vi har eksportert 41 målinger, og vi avslutter den, og vi er klar til å dele den filen. Dersom vi deler den på enhetssky, så vil den legge seg inn i en mappestruktur som vi skal gå igjennom når vi har utført eksporten. Vi kan også dele fil, og hvis jeg velger del fil og godkjenn, så kan jeg dele den med Gmail eller e-posten på nettbrettet ditt, og sende den til deg selv på e-post. Slik at du kan sende den her av gårde. Når du er ferdig med målejobben og når du kommer på kontoret, så ligger datafilen der i e-posten din når du kommer frem. Vi trykker nå enhetssky og godkjenn, og da ser du det at den legger seg inn i mappestrukturen som heter Demo 2020 Site. Det at den heter Site betyr at det er et arbeidsområde, og inn i en mappe der som heter Export og godkjenn. Dersom du nå kobler nettbrettet ditt til en PC, eller at du går i filbehandleren på nettbrettet ditt, så vil vi da se at hvis vi går inn i den mappa som heter XPad, og inn i den arbeidsområdet som heter Demo 2020 Site, og under Export, så
så ligger målingen her med som tekstfil. Den kan vi merke av, og vi kan dele den. Og den kan vi også her dele med e-post og sende til deg selv. Eller vi kan, når vi har koblet den til en PC, så kan vi kopiere den og lime den inn på en mappe, inn på PC-en din. Vi går tilbake til Xpad-programvaren, og vi går også og gjør en KOF-export. Da trykker vi desktop, KOF, og da får du også spørsmål om du vil lagre den til enhet eller sky, eller om vi deler fil. Dersom vi lagrer den til enhet sky, så legger den seg inn under eksportmappe, og dersom du velger del fil, så kan du dele den til e-post, Gmail-e-posten som ligger inne på nettbrettet ditt, og sende den til deg selv på e-post. Det er også masse forskjellige formater du kan eksportere data ut i. GSI-format er jo typisk Leica-format. Dersom du har innmålinger som skal importeres inn i et Leica-målinstrument, så er denne veldig fin å kunne bruke. Dersom du har målt i linje og punkt, og skal ha det her fint tegnet opp, så er det veldig greit å kunne eksportere den ut som en DXF-fil. Og du kan selvfølgelig også forske frem på hvilket format som passer deg best. Da håper vi at du har hatt litt nytte av denne videoen. Jeg ønsker deg lykke til, og ikke vær redd for å ringe oss på support på Hella. Ha det bra!